Mi video sono le sere, le dag si cave per laghi, no? Perché in cliente lui c'è troppo ferie, eh? Solo si cave per nulla. Per esempio, le entrambrine, eh? Bisogna un laghi, eh? Così vuole un laghi, eh? Come che barra che è? Insomma, è andato a cercare. Mi pare che tu sei già lì stortet. Sånn hvis jeg tar det litt tid da, å lage et hus. Men jeg tenkte litt på det her. Vi kan jo lage en butikk for de som bor her, de som bor i gata. Det er jo... Tror du ikke dere ser det her? Men det er noe hus der borte, det bor noen mennesker der. Så vi kan jo lage butikk til de da. Kommer noen forslag hva jeg skal lage, så er det helt greit. Hva jeg skal lage, da. Sånn. Ja, det tar jo litt lang tid, det er sant. Men vi kan jo ta litt pause, så kan dere se om det har gått litt lengre. Da møtes vi om noen sekunder.